er Kaja Eide, og i dag så skal det handle om de store spørsmålene i livet. Og for å snakke om dette har jeg invitert med meg Oda Eriksen og Morten Marius Gau. Dere har jo begge to vært gjennom hver deres alvorlige hendelse i livet. Oda, kan ikke du fortelle om din? Ja, da jeg var 17 år så var jeg på sommerleir på Utøya. Det var i 2011, da det var et terrorangrep der. Så min alvorlige livshendelse er vel egentlig å ha overlevd det. Det har vært ganske nærme det å miste livet da man er så ung. Så det er egentlig min opplevelse ved alvorlig livshendelse. Mm. Og Morten, du var 16 år, og så, hva skjedde da? Det er 16 år, aktiv type. Hadde trampolin i bakhagen, og så skulle jeg ut og triksle på den. Hadde liksom akkurat blitt ganske trygg på backflip, men ikke helt. Skulle ut og liksom bli bedre på den. Og så vet jeg ikke akkurat hva som skjedde. Jeg bare ga meg halvveis av satsen. Kom ikke helt rundt. Det ble ikke en backflip. Det ble en sånn halv backflip. Landet på hodet i nakken. Knakk den og ble lam fra brystet og ned og ja, i fingret. Så da ble havnet i rullestol. Ja. Mm. For å begynne et sted, liksom, hvordan var det liksom i etterkant av den hendelsen for deg, Oda? Hva måtte du deale med av spørsmål og tanker? Det er så mye, og det er så stort, og det er så vanskelig å huske alt fra den tiden, men først har jeg hatt veldig sånn sjokk da, når noe sånt har skjedd. Det er noe veldig annet enn det, alt annet man har opplevd før. Man har ganske liten erfaringshorisont, det er ganske lite man har opplevd før det på en måte, som kan sammenlignes på noen som helst måte. Så det er jo litt det der sånn, hvordan blir livet nå liksom? Hvordan blir en hverdag med dette her? Så er det jo alt av mulig annet med hvordan skal man forholde seg til andre mennesker, hvordan skal de forholde seg til deg, og mye frykt da. Jeg var mye redd etterpå. Så det å klare å finne en trygg hverdag igjen, det var noe av det som liksom opptok årene etterpå da. Ja, mange store, store spørsmål for en 17-åring. Mm. Ja, det skjønner jeg. Hva med deg, Martin? Nei, jeg er litt enklere. Jeg tok en dag om gangen, ja, egentlig. Nei, jeg var litt opptatt av å bare komme og bli friskest mulig, egentlig. Ja. Og prøve å komme tilbake i hverdagen. Men ja, så det var mest fysisk trening for min del, for så vidt. Men det er klart, det var jo mye tanker som gikk gjennom hodet, absolutt. Ja, en ting jeg tenker på må jo ha vært at liksom hvem dere var, eller liksom hvordan livet fremover ser ut, må jo ha forandret seg. Hva gjorde det liksom med hvordan dere så på dere selv, eller hvordan dere følte at andre så på dere? Ja, det er et veldig vanskelig spørsmål. Det er jo, for mindre så var det veldig sånn, jeg har alltid vært litt sånn veslevoksen ung egentlig, men jeg gikk fra å være litt sånn litt veslevoksen ungdom til å bli veldig voksen da. Når man plutselig, man må så stå i ting som ikke ungdommer gjør da. Så jeg tror jeg liksom så meg selv litt sånn på siden av alle de andre på min alder da. Så jeg fikk litt sånn nytt syn på hvem jeg er og hvem jeg trodde at de andre så på meg som på en måte. Men så er man en ungdom uansett, så det vil jo fortsatt være sånn. Mm. Ja, nei, jeg gikk faktisk gjennom litt sånn identitetskrise. Det hadde jeg egentlig glemt før jeg begynte å reflektere rundt det, men altså, når jeg var på sykehuset, på Sunnaas sykehus, så lever man sin egen boble, og alt handler om å bli bedre og bare komme seg fremover. Men så kom jeg hjem, og skulle begynte liksom å møte sånne folk jeg kjente halvveis på butikken, og skulle etter hvert, visste jeg skulle begynne på skolen igjen, og da begynte jeg å slite litt, fordi jeg var litt klovn før ulykken, og var veldig fysisk aktiv, og altså, stod på tvintippet, så jeg ble lam på trappelinene. Jeg kunne egentlig backflip på hva jeg sier det. Jeg bare feilet litt. Men jeg gjorde veldig mye fysiske ting, og det var sånn jeg kjente meg som person også. Så jeg følte jeg mistet mye av hvem var jeg nå, liksom. Det er bare en fyr som satt der og hva skal jeg bli? Altså, jeg var typen som, hvis det snødde ute, og mye snø ute, så kunne jeg åpne vinduet på skolen i tredje dasje og bare hoppe ut, liksom. For jeg var løk. Men det kunne jeg ikke gjøre lenger, da. Så jeg var litt sånn der, hvem skal jeg være nå, hvis jeg ikke kan være han tullete fysiske typen lenger. Og det jeg etter hvert fant ut av da, var at jeg fortsatt var det. For at folk syntes det var like lettest at jeg bare kjørte trapper med rullestol i stedet for å skjønne venner. Så jeg fant tilbake til meg selv igjen, men det ble bare på en annen måte da. Men det var lenge hvor jeg bare, jeg hadde ikke lyst til å møte folk i butikken liksom.
Fordi jeg bare, faen, nå er han i rullestol, det er ikke meg. Ja, du visste ikke hvem du var i den nye måte, tilværelsen. Ja. Ja, det skjønner jeg. Det er jo veldig... Man har jo akkurat begynt å finne ut hvem man er, ja. På en måte, og litt sånn begynt å sette fast noen ting, og så plutselig så kan du ikke være den du har liksom begynt å trives med, eller liker å være i et rom. Den rollen man tar, da. Ja. Kjenner du, har du kjent på noe lignende? Nei, egentlig ikke. Jeg føler sånn for min del, så... Jeg vet ikke, det er en sånn teori jeg har, men når man opplever noe av det jeg opplever, da, det er litt annerledes for deg som har en litt også, både kanskje psykisk, men også fysisk skade. Men for meg så følte jeg veldig at man blir seg selv gang i tid, på en måte. Eller når man opplever noe sånt, så jeg føler bare blir sånn mer meg selv på en eller annen måte, da. At alle mine egenskaper bare blir sånn forsterket. Jeg har vært litt sånn redd alltid, ble sånn mye mer redd. Jeg har alltid vært litt sånn trygghetssøkende, ble mye mer av det. Alt var sånn melankolsk, ble mer av det, men også liksom nysgjerrig og alle de andre, kanskje mer positive tingene, da. Men at jeg bare ble liksom litt forsterket versjonen av meg selv, men det er kanskje ikke, var kanskje ikke det smarteste da jeg var 17 år, og ble mer meg selv. Ja, men hvordan... Tenkte du noe på meningen med liv, eller liksom, hva nå, hvordan skal dette gå? Ja. Ja, jeg tenkte på alle de tingene, men det var litt sånn som Morten sa, det er jo litt sånn en dag av gangen. I hvert fall sånn i starten, så for deg var det trening, for meg var det litt sånn bare sånn, ok, nå lever jeg i dag, og så bare sånn, ok, hva skjer i morgen? Og veldig mye så skjedde de første dagene, og første uken og sånn, så, og første året for så vidt. Så det var ikke så mye tid til liksom, noen filosofere over, jeg hadde nok med bare sånn, klare å sove uten å være redd for at det var noen i rommet på en måte. Så det var liksom mest av det i starten, men det er jo, jeg vet ikke, meningen med livet. Det er stort, da. Men jeg prøvde å jeg måtte finne ut hva det var i sted, prøvde å google det, og så jeg sånn, at man skiller med å ha mening med livet, som er sånn, mer sånn ytre ting, at mening med livet er å enten tjene en Gud, eller oppnå noe stort, på en måte. Og det å ha mening i livet, som jeg synes er litt sånn lettere å forholde meg til, da. Ja. At det er ulike ting i livet som gjør det på en måte verdt å leve, da, og gjør det fint. Ja. Og det synes jeg er litt lettere å forholde meg til enn den der svære, sånn, hva skal jeg gjøre med dette livet her, liksom, det synes jeg er veldig vanskelig. Men ja, så er det jo alle de klisjé-tingene som er meningen i livet, de der nære relasjoner og meningsfulle jobb og alle sånne ting, jeg vet ikke. Jeg er jo naturfagslærer, så meningen med livet er jo å overleve og spre genet videre. Det er alt det jeg svarer. Ja. Det er den skipste svar. Du har jo en TikTok-konto med over 100 000 følgere, og der du på en måte tuller og bruker veldig mye humor, og kanskje er liksom den andre du fant i ungdomstiden, den biasen på en måte, men nå i rullestol. Hva er det liksom, ja, hva betyr det for deg? Jeg liker, synes det bare er gøy, men jeg har skjønt at folk sliter litt å tro at livet er like fint i rullestol som ikke liksom. Så selv om, ja. Ja, jeg føler jeg har kommet, nei, ja, hvor viktig det er for meg. Det er ikke så viktig for meg egentlig om folk ikke tror jeg har det bra, det er jo skit for dem, men ja, nei, jeg prøver å vise at det er, det, livet funker, livet går videre, man finner sin nye normal, og ja. Det, ja. Hva var det som motiverte deg til å liksom, eller hvor begynte det? Nei, det startet faktisk med responsen, at jeg kødda med handicapet mitt, laget noen bilder på nett, for det, bare, ja, det var litt absurde bilder, men responsen var jævlig god, og da skjønte jeg litt at ok, folk, altså jeg synes det selv det var morsomt også, å lage sånne sketsjer og tull, og så synes jo andre folk var sånn helt mad lattice da, når en rullestol kødde med det, det var for meg naturlig, men for andre så skjønte jeg at de, ja, synes det var litt, jeg vet ikke, spesielt, ikke så spesielt da, men de trodde det, ja, nei. Ja, men det er jo en måte å... Jeg klarer ikke å svare på spørsmålet der, ikke? Ja, men det er jo en måte å... humor er jo en måte å håndtere liksom, ting i livet på. Ja, nå sa det. Jeg fikk spørsmålet om meningen med livet. For meg er det humor, altså, å ha det gøy, og bare smile og le. Altså, ja, jeg klarer ikke å høre på sånne depressive sanger, det hører ikke jeg på engang. Jeg vil bare være glad hele tiden. Det er en vildt greie. Ja. Så ja, humor er viktig for meg, liksom. Ja. Ja. Det er sånn det liksom... Ja, det å le er liksom... Ja. Så lenge du har tilgang på det, så er livet bra. Korrekt. Ja. Har du liksom lett etter sånn håp, eller har du søkt noen religion, eller livssyn, eller litteratur, eller har det vært et eller annet sånn uttrykk som dere kjente sånn, dette hjelper meg litt grann? Jeg prøvde å be en gang, det var på Utøya da jeg gjemte meg, ja. Så prøvde jeg å be en gang, men så var det sånn, dette, jeg tror kanskje jeg bare skal løpe litt det var sånn, jeg må prøve, nå sitter jeg liksom, jeg har tid til å prøve litt det, men så bare måtte jeg løpe videre, og jeg har på en måte ikke bedt etter det. Så, jeg vet ikke hvem jeg har funnet.
Jeg vil snakke med folk og litt sånn og finne ro og liksom trygghet I liksom musikk og sånn på en måte, men ikke noe religion på min del altså. Hva med deg, Morten? Nei, jeg har nok ikke det, ass. Ja, det er bare humor, jeg må bare må ha Det din religion? Ja, det min religion, hvis det kan si, ass. Nei, jeg må bare, jeg liker bare skal jeg nyte livet, ha det gøy. Smile, bare glad. Latter. Latter, så langt det går. Du nevnte så mange spørsmål I starten, sånn hva var det du sa da? Hvem skal jeg være, og hvem skal jeg være I forhold til andre, og liksom hvilke ting det som har vært viktig for deg å snakke igjennom? Liksom, hva opptatt det liksom I tiden etterpå? Ja, det jo sånn 10 år nå, så det ganske mye så opptatt med de siste 10 årene. Men for meg, mye har vært litt sånn, jeg har vært mye redd, at det har vært mye sånn det å, så det mye så snakke igjennom, I hvert fall sånn profesjonelt med psykolog da, å snakke igjennom hendelsen mye, I hvert fall de verste tingene for å klare å ha et litt sånn normalt liv da, for å føle på trygghet. Men ja, hva jeg tenkte på, det veldig vanskelig. Mye greier. Det vanskelig. Ja. Men det mye trygghet som har opptatt meg. At det ble liksom revet vekk fra deg. Har du klart å liksom finne en trygghet igjen? Ja, jeg har det også. Men det liksom hjelp fra psykolog som har gjort at det har gått greit liksom. Få bort de største traumene. For å, ja, for det jo sånn, ja, det jo vonde opplevelser som sitter jo liksom støkk i hodet ditt, så det klarer liksom, han forklarte det som en sånn der, når man opplever noe vondt, at det blir som en sånn der piggete ball som bare ødelegger litt I hodet når du liksom resten av historien din liksom på en rett rad som en bokhylle, liksom, så får den liksom ikke plass nedi der. Så må du liksom file den ned og gjøre det liksom håndterbart da, så man kan putte den inn I liksom historien sin og kunne leve med det. Og det synes jeg klart litt med hjelp fra psykologer da. Men man trenger det. Så psykolog har liksom vært viktig sånn, for ja. Å snakke om de store tingene I livet og... Ja, så kanskje der, kanskje det min religion Psykolog og humor Psykolog og humor, kanskje det man trenger I livet Ja, hva med deg? Du har jo liksom Hva har vært viktig for deg å snakke med venner om, eller snakke høyt om? Det som kanskje har hjulpet meg mye å snakke med folk I samme situasjon ja. Psykolog, det skulle komme inn på siden også bare, ha det bra det ingenting å snakke om, det gidder jeg ikke da føler jeg at det mer akseptert da, men jeg følte det var det jo 10 år siden, jeg følte bare ting har skjedd mye på sånne ting på 10 år men jeg ville ikke snakke med psykolog, har ikke gjort det siden, jeg har ikke gjort det heller men jeg snakket med mange I samme situasjon, det har jeg jeg begynte å spille rullestol rugby, hvor det bare var en heve med krøplinger, som jeg kaller oss I samme situasjon, og de har jo, som hadde det alle, altså, mange folk der med samme type humor og viser meg muligheten og jeg vet ikke, det har hjulpet meg mye. Hva snakker dere om da? Hvilke... Sex, hvordan, ja. men det ikke gang, liksom, det samme type. Altså, lære tips og triks til livet. Hvordan fylle bensin på bilen. jeg synes det var så dritt å ta heisen ut, og det tok så lang tid. Så han lærte meg, du kan bare henge med ruta, liksom. Så det alt praktisk, liksom. Hva dere lært, eller hva det sånn, det noe dere liksom takknemlig for, eller liksom som dere tenker sånn, dette faktisk liksom, dette har bidratt til noe I livet mitt, som jeg ikke har lært foruten, det noe sånn? Jeg har masse. Jeg jo Morten I rullestol, jeg vet ikke hvem jeg hadde vært uten skadene, skal jeg være ærlig. Litt færre følgere på TikTok. Hæ? Ja, litt færre, ja, det ikke hva jeg skal kødda med. Så jeg har funnet noe, men nei, jeg har nesten blitt min identitet, det litt trist å si. Kanskje, jeg vet ikke, det mange rullestolen som sånn der Rullestolen ikke en del av meg, jeg et menneske uten Fordi jeg rullestolen Ja, men ja, jeg rullestolen ett Jeg har liksom bare brukt det mye da ja. Men det litt fint det du sa I starten Med at sånn, du fikk en identitetskrise sånn, Hvem skal jeg være hvis jeg sitter I rullestol Og så ja. Har du på en måte blitt en som ikke vet Hvem du hadde vært uten en nå da. Da har du jo Jobbet godt for å finne noen svar på sånn Hvem du skal være Ja, det begynte å gå I morgen tidlig Så da faen har jeg også gjort Hadde du da fortsatt Hadde du bare satt deg ned I rullestolen Natt som ingenting Ja, kanskje Nei, jeg vet ikke Jeg hadde nok ikke det med Nei Og det var med deg Ja, jeg tror det har blitt litt sånn Det blir snillere Jeg tror jeg kan se folk fort Når folk har det kjipt og forstå det litt på en annen måte enn kanskje jeg kunne før da, og mange andre kan så har man jo lært sykt mye da om veldig mye, sånn, du har sikkert lært mye om hvordan Sunnaas fungerer eller sånn der, og jeg har lært skikkelig mye om rettsak og om hvordan det å liksom, overleve noe og leve med ting som jeg kan bruke liksom, som undervisning min som lærer eller bare med å støtte andre folk liksom. Så jeg tror jeg liksom, ja, jeg har nok lært mye og fått en sånn
blitt sånn, sånn som man blir når man blir gammel, så skal man bli sånn klok og vis, og så kanskje man har blitt det litt tidligere på noen områder i hvert fall da. For å gå helt tilbake til det store spørsmålet, hva, tenker, liksom, hva er et godt liv for deg da, Morten? Hva tenker du det innebærer? Nei, hva tenker jeg? Hva le da? Ja, det er jo den der jeg har sagt 20 000 ganger nå. Det må jo være noe mer enn å bare... Ja, men altså, det er jo sånn, ha gode venner og familie, selvfølgelig er det det. Det typiske tingene. Ha det gøy. Gjør det du liker. Finn en jobb du trives med. Ja, jeg vet ikke. Du lever, man lever en gang, så... Hvis du har noen drømmer... Ja, det er litt en typisk klisjé, ass. Men det, er, det stemmer jo, alle sammen. Ja, det gjør jo det, ikke sant? Ja. Det er jo en grunn til at det er klisjé. Så, ja... Nei, ja. Følg drømmen din nå, kos deg. Ha det gøy. Men ha det gøy hverdagen nå. Det må ikke være sånn om du ikke liksom blir president, så ja, nyt de små tingene i livet. Ja. Hva med deg, Oda? Hva er et godt liv for deg? Jo, det, vet du, det er akkurat det samme. Det er liksom bare sånn, ta masse kjærlighet i livet, liksom. Men så er det jo litt, det er akkurat det Morten sier, at liksom, lev når du kan, på en måte. For det er jo sånn som vi har erfart, så kan ting endre seg veldig kjapt. Om man kan dø når som helst på en måte, det er superklisjé, men det kan jo skje. Mm. Og det har vi erfart, og det er liksom viktig å... Hvis man har lyst til å gjøre noe, så gjør det, og hvis man har lyst til å ikke sitte med en... Eller ikke gå på en skole man ikke liker, eller ikke gå, ha en jobb man ikke egentlig trives, så bare gjør det som faktisk gjør det godt, da. Fordi man har dette livet. Og det er kanskje kortere enn man tror, da. Mm. Ikke ta det for gitt. Mm. Ja. Har det... som dere har vært igjennom på noen selvs måte forandret synet der på hva et menneske er, eller liksom menneskesynet deres? Oda, du kan... Ja, det har du. Det er jo litt sånn ja, som den tryggheten liksom forsvinner litt, og at verden blir litt sånn, man får sett liksom alle siden av verden, så har jeg jo på en måte sett et veldig ondt menneske gjøre veldig onde ting på en måte, så absolutt, men det har jo også gjort at jeg har sett veldig, veldig, veldig mye godhet, og så i mennesker, så det er kanskje nulla ut på en eller annen måte. Men ja, det er jo litt som, jeg har jo sett litt at noen kan gjøre noe veldig, veldig kjipt, og fått smake det litt ekstra, forstått det på en litt annen måte da, enn jeg kanskje hadde gjort tidligere da jeg bare leste om det i avisen, liksom. Mm. Ja. Altså, jeg tror det har forandret litt, men jeg vet ikke sånn veldig alvorlig, på en måte. Men så har jeg også merket sånn, hvor utrolig mye et menneske kan tåle, da, og leve med, som jeg har også forstått litt mer enn da man bare leser om folk som har opplevd mye kjipt, og kommer fra krig og bor her, så sånn, ja, men selvfølgelig skal du ha det bra, liksom, nå skjønner jeg litt at du går gjennom veldig mye, men at også et menneske kan tåle fryktelig mye, da, mm. Så lenge man får litt tid og god hjelp. Robust. Ja, jeg er ganske robust, egentlig, ja. Hva med deg, Morten? Klarer du? Hvordan hadde du vært igjennom på noen selvs måte forandret ditt syn på det å være menneske og menneskesynet ditt? Jeg har ikke sett så mye onde mennesker, mest gode mennesker på en måte, egentlig. Det var jo bare mye kjærlighet og støtte fra familie og venner. Så, jeg vet ikke. Altså, min familie hadde vært sånn, aldri snakket så mye om følelser, sant? Og jeg er alltid sånn, jeg snakker med andre folk om hvordan familie de har, sant? Så jeg lurte på om det er noe galt med min familie. Men det er jo ikke det, altså jeg merket det når jeg ble skadet, så var det mye kjærlighet å få fra min familie også, for å si det mildt. Og vi ble egentlig bare enda mer knyttet sammen gjennom ulykken. Min, burde jeg sikkert ikke si her, men mora mi og broren hennes, de var ikke venner. De ble, men jeg brakte dem sammen igjen under ulykken, så jeg vet ikke, så kom familien ble veldig mye mer knyttet etter ulykken. Mm. Så jeg har ikke fått noe annet syn på mennesket, men annet enn at nei, jeg vet ikke, egentlig ikke noe annet. Du har sett mye godhet. Sett mye godhet, det er egentlig bare, for å være helt ærlig. Ja. Så sikkert ikke da, men fått bekreftet. Ja, egentlig mer det, fått bekreftet at folk er gode, i mitt liv i hvert fall, de jeg kjenner. Kanskje det jeg har sagt. Mm. Altså, jeg kunne snakket med dere timesvis, men tusen takk for at dere kom og delte og svarte på disse kjempestore, vanskelige spørsmålene. Det var veldig interessant å høre på. Takk skal dere ha. Tusen takk. Produsert av både og for NDLA.